Jeg heter Heidi Ruud Ellingsen, og jeg skal spille Satin. Ja, bare kom inn, kom inn. Rommet er kanskje ikke all verden, men jeg liker dere. Jeg skulle vel kanskje egentlig bli danser når jeg var lita. Hvis jeg ikke skulle bli lege, så skulle jeg bli danser. Så gjorde jeg sist Så som i himmelen på Oslo Nye Teater med Hans Marius og Jan Martin blant annet, og Modo. Så det er veldig koselig. Det er som at nærmeste familie kommer inn døra igjen. Sist jeg jobbet her, så var det Flashdance. Så det var liksom siste gang jeg var på dette huset. Det er jo en sånn her flamboyant eksplosjon av både altså sanselig inntrykk for ørene og øyet og hele, nesten en sånn fysisk opplevelse. Og så er det mye humor. Det er jo en komedie på mange måter. Du har øvet det, ja. Jeg vil jo gjøre det så bra som mulig sammen med resten av ensemble. Og hele perioden så skal vi jo leke oss og forske og finne frem til hva som blir best mulig. Som gjør at de som sitter der ute kan få den beste opplevelsen gjennom denne musikalen.